Hei igjen, folkens. Da det på tide med en ny vlogg. Det har vært veldig mye fokus på GT86 I det siste. Det jo veldig bra, for sesongen nærmer seg jo med store fremskritt. Vi har gjort kjempe mye på bilen, men nå, til helgen, da det tid for Madcroc on Ice på Hebbes Racing I Sigedal. Vi gleder oss veldig mye til å kjøre på isen igjen. Det blir første gang på isen med Supra. Så nå tenkte jeg å gjøre klart litt, for det meldt veldig pent vær, og da det fort gjort å bli blendet. Så nå tenkte jeg å få montert på en rutesenker. Først den svarte her, fått av Flexidekor. Så jeg så heldig å fått en ny sponsor for denne sesongen, som skal levere 100% etanol til vår GT86. Så da jeg fått en banner her, som jeg tenkte å sette på Supraen. Det blir veldig, veldig bra. Her forresten bensintønna. Sjekk link nede om dere ønsker å kjøpe og prøve denne etanolen. Jeg har veldig trua, det veldig mange som har begynt å kjøre på dette her. Så vi også skal bremse motoren vår på dette nå I disse dager. Men da det på tid å få senkeren på bil. Da var del 1 ferdig. Flexidekor-stripa på. Det var litt knotet alene, men det gikk bra. Nå skal denne her tørke litt før vi setter på Boost Race Fuel. Må også rette stor takk til Bjørn Erik Rognlien og Petter Eriksen på Ris Bilglass I Askim. De har fresha opp disse her lampene. De var utrolig stygge. Blasse og helt jævlig, rett og slett. Så de polerte opp, og de ser nye og fresje ut. Også takk til dioder.no, som har levert LED-pærer til bilen. Som dere ser her, så lyser det veldig bra. De like sterke som Xenon. Så det veldig viktig med ordentlig lys når du kjører på vinteren, mørketid, og blir fort mørkt om kvelden. Vi har også I full lysa når det blir helt mørkt, så godt utstyrt med lys. Sjekk ut link nede hvis dere har lyst på ordentlig lys på bilen deres. Da var begge rutesenkerne på plass. Det litt knot å drive med dette alene, men det ble veldig bra. Så jeg synes det ble litt kult med en svart en bak først, og Boost Race Fuel etterpå. Vi kan ta en rask titt inn I bilen og se hvordan det der. Det ble egentlig veldig bra. Slipper å bli blendet av sola. Så det vi har gjort med denne bilen her, det at vi har begynt foran. Vi har sveiset på skliplate som beskytter radiator foran. Vi har satt på original frontfanger som av gummi, myk plast, som gjør hvis du kjører I snø og sånn, så sprekker det ikke så lett. Frontskjermer, også lakkerte.
sveiset han spindler foran for mer rattutslag. Vært hos Stian Sørli og kjøpt et nytt sparkorat. Petter har hatt et håndbrekk I BMW-en sin som ikke han bruker, siden det en rundetid bil, så han har montert dette. Hydraulisk håndbrekk kjempeviktig I en sladdebil. Bak her sveiset en halvbur. Vi har også beholdt sideplater I dører, taktrekk og de stolpedeksla der. Vi har tatt ut golvtrekk da. Men nå egentlig bilen klar. Så har vi satt på en ny eksos, for den andre eksosen var veldig dårlig, og jeg fikk solgt det for en bra pris, så da gikk jeg egentlig null. Så den bilen har nesten ikke kostet oss noen ting, så det har blitt utrolig moro. Og det grommeste på hele bilen faktisk... Disse her VRC-hjula fra Mats Østberg, og følgende. Synes jeg passer utrolig kult. Radny har vært der oppe og sjekket forholdene, og de så veldig bra ut. Hebbe selv driver og prepper banen, og det har ikke vært kjørt noe med ishjul på banen enda. Så det blir utrolig kult å være en av de første som kjører på en helt fresh, fin isbane. Så hvis det noen som liker snø og is, gamle Supraer, husk å gi meg en tommel opp. Abonner på kanalen, så skal vi lage film fra Hebbe med dronekjøring og litt sånn. Det blir utrolig kult, inboard og diverse film. Følg med, vi snakkes!